er jo egentlig alt ifra helt vanlige private til offentlige til ja, store båter. Vi har jo en kjempefin nabo her, Skipnor, som driver med båtinnredning. Så vi leverer til kystvakta, Color Line, Hurtigruta, ja, hotell, men mye privat da. Vi har fått hjelp med Angvik Møbeltrekkeri til å trekke opp over 40 av våre stoler som i dag befinner seg på Fylkeshuset, sånn at de skal bli redesignet og passe godt inn i våre nye, ombrukte lokaler på Reknes. I det hele tatt så er det allsidig at det er, ja. Det er variert. Det er stoler og møbler både til Oslo og Tromsø og Bergen og så. Ja. I fylkesplanen vår har vi politikerne vedtatt at Møre og Romsdal skal være miljøfylke nummer én. Det er også vedtatt at vi skal ha en ledende posisjon i grønn sirkulær omstilling. Vi er nå i gang med et av Norges største ombruksprosjekt i Molde, nærmere bestemt Reknes-senteret, der vi ombruker materialer fra over 2000 kvadrat kontorer som var etablert i Hotell Waterfront i Ålesund. Her bruker vi opp alt fra glassvegger til grenstaver til himlingsplater. Så ser vi jo det at ja, gamle møbler, nyere møbler, så lenge det er mye tøys norsk produsert, det er stort sett veldig god kvalitet på. Og med nytt stoff av og til må vi nå til med nye stopping i tillegg da, når det begynner å bli noen år, så er det. Men får vi skiftet ut, så blir det godt så nytt. Og så er det noe, det er noe litt følelser rundt møbler. Det kan jo være møbler som du har arvet eller tatt over noe som har ført det hele livet. Og da har muligheten til å ta vare på møblene. Og det ser vi på kundene. Ja da, og nå ser vi når vi har noe hille på noe så mange år at vi begynner å få inn igjen møbler som vi har trekt før. Ja. Så nå har vi nå bare så to stolene der, og litt flere, så der kundene skal til på runde nummer to og tre, og på samme møblene. Og det sier noe litt om kvalitet. Personlig har det vært en kjempeopplevelse å få jobbe med et sånt prosjekt. Både utfordringer og ikke minst hvor engasjert entreprenører og involverte er i å ombruke, men også hvor vanskelig det er. Det å ombruke møbler og inventar og byggematerialer er vanskelig, fordi du må først finne dem til rett tid. Du må eventuelt ha en plass å lagre dem til du skal bruke dem. De må tilpasses, de må eventuelt demonteres der de er, og det må passe inn med det eventuelt en teknisk entreprenør har tenkt i forhold til sitt system. Og det virker så at kundene har tenkt på det lenge. Det er ikke noe som de kommer på. Så for det er jo et kostnadsperspektiv i det også, at det koster å trekke om igjen nå. Og det har vi jo noe merket liksom, litt tidligere, at det har hengt litt igjen fra gammelt av, at liksom, det å trekke opp møbler, det skulle jo lønne seg. At som jeg liksom synes det ble dyrt, men det er klart, det blir jo fort en kostnad når du skal bytte ut stoff, og vi skal ha for arbeidet og slik, så det kommer litt an på hva en sammenligner med. I vårt ombruksprosjekt er vi opptatt av å kunne ombruke materialer fra andre prosjekt, men også at vi kan ombruke på nytt i neste fase. Når vårt prosjekt en dag skal rehabiliteres, så skal det være lett å bruke materialer og komponenter fra vårt prosjekt i et annet prosjekt. Ja, alle våre leverandører er miljøsertifisert. Det er også noe veldig nytt at de fleste leverandørene levere gjenbruk, altså resirkulerte stoff. Laget av plastflaske. Og at de gjenvinner ull og faktisk fra gamle stoff til i ny produksjon.
Det är mycket lättare att köpa nytt I ett projekt. Både löst inventar och byggmaterial. Men det är inte den vägen vi ska gå, varken som offentlig aktör eller privatpersoner. Vi har sett de sista 10 åren att det är något på gång innan recirkulation och det är jättebra. Och klart att vi blir nog glad när vi ser att kanske flera helt på öppna ögon sin för hur viktigt det är att ta med igenbruk då. Så jeg var nog ganska rask på ballen när jag uppfattade I media att fylket skulle vara mer fram på. Innan ombruk har vi flera begrepp. Det är ombruk, igenbruk och upscaling. Ombruk är när du brukar ett material eller produkt till akkurat det samma som det var lagat till. Igenbruk är hvis du brukar ett produkt till något som har lavere värde än det det upprinnelig var lagat till. Upscaling är hvis du brukar ett produkt eller lagar ett produkt om till något som har högre värde än det det upprinnelig var lagat till. Vi är stort sett förlekt. Ja. Så länge vi får kaffe och choklad så det är fast på förmiddag då måste vi ha chokladpaus. Kaffe.